Det sies at norske skolebarn er både slemme og rampete mot lærerne sine. Og for å få belyst dette temaet har vi invitert fire lærere hit. Dere kjenner kanskje fra Venstre, Bølla, Blondie, Birger og Bjørg. Ja, Bølla, Blondie, Birger og Bjørg. Dere jobber altså sammen på Sinkerud skole, og dere har en slags sanggruppe sammen. Hva er det egentlig dere kaller dere igjen? Lærerlaget. Jo, det har jeg hørt om. Men nå til saken. Hvordan er det til skolen nå? Hvordan er det å være en lærer i dag? Vær stille! En omgang og rekke opp hånda når dere skal si noe. Ok, Bella. Hvordan er elevene i klassen din, for eksempel? Pyton! Nei, de er verre enn pyton. De er! Det er bildet, Bølla.